Nei, du har små barn i barnehage, da får du masse nye sykdommer du har aldri hatt før. Og så får du også masse nye festdager du aldri har feiret før. Jeg har begynt å feire Lucia. Halloween. 2 år siden så glemte jeg Halloween. Satt i bilen med 4-åringen bak i sånn. Kjørte bilen som reklameskilt Halloween. Jeg bare, faen, det er jo Halloween i dag. Vi må jo kjøpe kostymer, du må jo gå trikk og triting og greier, sant? Og vi gikk gatelags her i Oslo. Jeg må finne sånn kostymetikk. Pappa skal finne sånn kostymetikk. Og så her, vet du, her er sånn kostymetikk. Så gikk vi inn og sa, så her, vet du, her kan du være brandmann, eller så kan du være politimann, eller så kan du være politidame, med sånne strømper til. Og så kan du være sånn Spider-Man med glidelås foran her. Så ser vi sånn, pappa, de ser litt tisser der da. Ja, det gjør de faktisk. Selv er faktisk flest tisser her når jeg ser meg om. Ja, hvorfor det? Nei, du vet det er noen som ikke har tisser. Da vet du så trenger tisser, sant? Hvor må de gå i tissebutikken, sånn som vi har gått nå, sant? Nei, meg og de har jo tisser, vi trenger ikke kjøpe det, sant? Men vi hadde det litt travelt også, så det ble jo Spider-Man med glidelås foran her. Det var det mest creepy 4-åring i hele gaten, skal jeg lage. Fikk jævla mye godteri da. Sikkert litt fordi jeg stod bak med ekstra tiss og kaniner og hele kan gå. Men det var da jeg gikk trikk og trittet med min sønn, det var da jeg skjønte å være i dårlig form. Du vet du er i dårlig form når du går bak en 4-åring og ser sånn, åh, er det langt igjen? Kanskje du bærer ekstra tiss når den er så tung?